Ja, nå er det rett langt i parken. Vi får se hva det er. Ja, jeg synes godt å si hva det var, men det var så fotballspillere. Ja. Ser du det? Det er så fotballspillere. Ja. Jeg får lagt til noen bilder på nettet nå, så da sitter noen som kan forklare hva det er. Så. Ja. Er vi klart å sitte videre? Ja. Okay. Ser du den, va? Ja, det helt sprøtt som vokste. Det det. Altså, det er trønt nå, for det er ikke så stygt, men hvis du får visne og alt blir til alder og sånn, så det bør jo tas med.
Ja. Vi ser hva du får til. Ja.